Halla folkens! Velkommen tilbake til en ny video på kanalen. Nå så sitter jeg i gamingsofaen. Hvis dere har sett gamingrommet før, så har jeg da vist at jeg har kjøpt en sofa. Gamingsofa høres litt rart ut, men det er sofa på gamingrommet. Jeg har forresten hengt opp sånne søte lenker bak der med Polaroid-bilder og sånt. Men det trenger kanskje ikke vise så mye nå. Kanskje jeg skal ha en update av gamingrommet, eller prosjekt gamingrom. Jeg tenkte i hvert fall at det kunne være greit å prøve å sitte her for å se hvordan det ble. Om dere synes bakgrunnen var grei nok. Nå har jeg både Pikachu-bamse, jeg har en sånn smiley her som ikke synes så veldig godt, og en annen smiley et annet sted som plutselig har forsvunnet. Ja, samme det. Jeg tenkte jeg skulle lage smakstest. Kjeksen Ballerina har vært her i mange år. Jeg har egentlig aldri vært sånn kjempefan av ballerinakjeksen. Men jeg har jo spist når jeg har vært litt av sånt, når jeg har vært hos mormor og sånne ting. Nå så jeg i butikken tilfeldigvis, når jeg gikk forbi, at det sto nyhet på to ballerinakjekser her. Og så spurte jeg da på Insta-story, for at jeg har sånn Instagram-styre livet mitt eller dagen min i dag, om de ønsket smakstest av disse sjokoladene, eller disse kjeksene. Og det ønsket de helt klart, jeg tror 83% eller sånt, så sa jeg ja. Så hvis ikke du har gjort det, gå og følg meg på Instagram, følg meg gjerne på Snapchat. Jeg har tenkt jeg skulle ha mye sånn der jeg involverer dere fremover i videoer. Jeg synes det er veldig gøy å ha med, kanskje ikke, jeg har jo ikke med dere direkte, men nå har dere med da, hvis du forstår hva jeg mener. Det første jeg tenkte vi skulle smake på er da ballerina helt kokos. Som dere ser her, så er det da ballerina-shakes, som er mørk. Det er melksjokolade. Det ser jo ut som det er mørk sjokolade med en hel del kokos i. Og jeg er veldig spent. Den jeg er mest spent på er den her. For det er ballerina med melksjokolade. Lett å lufte melkefyll, eller melksjokoladefyll. Og jeg er veldig, veldig glad i melksjokolade. Jeg synes ballerinaen generelt var ok, den normale, den vanlige. Men den her, den har jeg ikke smakt. Så da starter vi i hvert fall med den kokosen. Jeg vil bedømme den fra 1 til 10. Den er da bare sånn. Det ser ikke så mye til kokosen nå. Den er veldig smuldret opp. Jeg vet ikke om den har blitt knust i butikken eller hva det er. La oss åpne og se om vi får sett. Du ser ikke kokosen i det hele tatt der, men det lukter veldig mørk sjokolade. Selv om den ser veldig lys ut. Ser ikke noe til kokosen. Jeg trodde faktisk helt ærlig jeg skulle se kokos, men det er sikkert smuldret inn, eller knust opp, eller you name it. La oss ta en smakstest nå. Oi! Oi! Det første du merker er definitivt kokosmaken. Den virker som den er veldig, veldig sterk i starten. Men det er greit. Jeg får en feeling at jeg spiser en ganske tørr kake med sånn sjokoladekokosfyll på. Dette blir nok ikke favoritten. Den er ikke overdrevet med kokossmak. Den første biten så merker du det veldig godt. Den er ikke overdrevet ellers. Kokossmaken er der. Ja, det hadde gått an. Jeg tror det kan være ganske digg til å dyppe kaffe eller ha til kaffen hvis du er på det nivået til å ha begynt å drikke kaffe. Så jeg vil faktisk rate den 6 av 10. Faktisk, og jeg pleier ikke å rate produkter som har kokos i seg så veldig høyt. Men her greier du faktisk å balansere smaken, og er du glad i kokos, så tror jeg faktisk du kommer til å like den her også. Og er du skeptisk til kokos på samme måte som meg, så tror jeg også du kommer til å like den. Jeg kan jo ikke love da. Så går vi over til den som jeg bare har gledet meg så veldig til. Nå kommer sannhetens øyeblikk. Jeg er veldig spent. Jeg er veldig spent, jeg er ikke bare litt spent, jeg er sånn veldig, veldig spent. Den har faktisk ikke noe sånn åpning som du ser sjokoladen på, men det tror jeg rett og slett er fordi at det er veldig mye fyll. Det er ikke bare litt fyll, men det er veldig, veldig mye. Så mye muligens hadde blitt en del kliss om de hadde hatt sånn åpningen. Det er litt sånn skuff, fordi at ballerina for meg er den der åpningen inn til sjokoladen, ass. No joke. Men det ser ut som en Oreo. Det lukter veldig sjokolade. La oss smake. Nå er jeg spent nå. Når jeg tar første bit, så bare tyter det rundt utover her. Det første jeg tenker på er at den smaker ganske likt originalen. Og i starten fikk jeg ikke med meg sjokoladesmaken, så jeg begynte å lure på om det ikke var noe særlig sjokoladesmak. Men det er fordi det titter rundt. Når jeg tok den andre biten, så ble det veldig mye sjokolade med igjen. Men jeg synes den var veldig god. Det er en sånn kjeks jeg definitivt kan kose meg med å spise. Men den er veldig mektig, du blir veldig fort kvalm av den, tror jeg. Det holder for meg, og liksom de smakstestene jeg har tatt nå, for nå merker jeg allerede nå at jeg ble sånn der. Men den var veldig, veldig god, altså. Så jeg kommer til å rate den her,
Vi gir den 9 av 10. Grunnen til at den ikke når toppen er rett og slett fordi at det ble alt for mye sjokolade, føler jeg. Det ble alt for mektig. Men det sto lett og luftig melkefyll, og så er det jo ganske mye i den, og den skal jo kreves for det da. Nå husker ikke jeg prisen på disse her. Jeg fant det i hvert fall på Kiwi, som det var ikke så langt unna, for å si det på den måten. Smakk like hvis du liker smaktester som denne her, så snakkes vi i en annen video, folkens, som ikke alt for lenge. Ha det godt! And now I know.